Ja, det kan jeg gjøre. Jeg har en bakgrunn fra idrettshøyskolen og tatt både en bachelor og en mastergrad der. Og gjennom det så starta jeg også trenerkarrieren min i Skeid, faktisk. Og var der et halvt år før jeg dro på utveksling til England. Tok femte semester der og syntes det var veldig, veldig lærerikt. Før jeg da fikk en mulighet til å starte i Strømsgodset. Da starta jeg også som keepertrener der. Før jeg etter hvert fikk muligheten til å jobbe som trener for yngre lag. Og har gradvis da jobba med yngre spillere på akademiet der. Og i fjor så jobba jeg som gutt 15-trener sammen med en som heter Martin Tveten. I tospann med han. Og det syns jeg også var veldig lærerikt og veldig givende. Å jobbe med spillere som er veldig ambisiøse og har lyst til å bli gode. Det er noe som trigger meg veldig, og som jeg føler som jeg også får her i Lyn. Nei, den syns jeg har vært den har vært det har vært godt Det har vært en bratt kurve. Jeg hadde jo sett for meg at jeg skulle jobbe som keepertrener egentlig hele sesongen. Det var jo det som var planen. Men så har det på en måte så har det ting skjedd ganske fort, da. Så når den muligheten dukka opp som assistenttrener i samråd med både Klaus og Rolf Magne og Thomas André, så følte jeg at det var riktig steg for meg òg, som trener. Så det satte veldig stor pris på den muligheten der. Og nå Fram til nå så syns jeg at det har blitt veldig godt tatt imot av alle de ansatte i Lyn. Både Lyn fotball og Lyn toppfotball. Og også rundt yngre lag, på akademiene, når jeg har vært med der, osv. Så det kunne ikke vært bedre tatt imot sånn sett. Det er veldig sånn åpenhet. Og spillergruppa var veldig, veldig åpen. Og veldig, veldig retta mot å bli bedre. Og det deler den ambisjonen med meg. Da. Om at jeg ønsker å bli bedre som trener. Og ønsker å bidra med at spillerne skal ta nye steg. Da. Nei, altså vi alle i Lyn er veldig klar på det at vi ønsker å rykke opp. Og det er det vi jobber mot. Vi ønsker å utvikle oss som lag, utvikle oss som individer. Og vi ønsker å klatre oppover i divisjonssystemet. Og for å gjøre det, så kreves det at vi jobber steinhardt på trening hver dag. At vi blir bedre. At vi rett og slett er interessert i å lære, da. Og det er noe jeg har tatt med meg fra den trenergjerningen jeg hadde i Strømsgodset. Og jeg lærte veldig, veldig mye av dyktige folk der. Og som jeg tar med meg videre også her med Thomas. Da. Så, at spillerne, for å ta nye steg, da, så er det viktig at vi lærer. At vi prøver å utvikle oss. Og det er noe jeg ser også her hver dag. At vi prøver på. Så er det taktiske detaljer og individuelle detaljer som vi må fortsette å jobbe med, da, for at vi skal bli et enda bedre lag. For vi må gå ut og vinne. Prøve å vinne hver kamp. Og det er det som skal til, tror jeg. For å rykke opp så må vi virkelig ha den sulten etter å vinne. Nei, altså. Jeg føler jo vi gjør en god jobb i analysene våre etter kampen. Og evaluerer godt hva vi gjør bra og hva vi ikke gjør så bra. Og det jeg føler vi har kommet fram til sammen som team, det er at vi er veldig gode de første 30 minuttene. Og når vi ikke setter sjansene våre, så jevner det seg litt mer ut da, utover i omgangen. Og det blir litt mer fram og tilbake. Så vi mister litt grann kontrollen med ball. Fordi vi er veldig gira på å gå framover. Korsvoll er veldig Og det skal de få lov til å være. Og det er all respekt for Korsvoll. Til å gjøre sånn som de vil.
De slår veldig mye langt, og det blir store strekker i begge lag, da, som gjør at vi mister litt den roa og den kontrollen i kampen. Og det er noe vi ser etter den kampen, at det er viktig da, å ha. Så vi føler at det gikk litt galt. Også at vi må sette sjansene våre. Vi har nok sjanser i første omgang til å score både 1 og 2. Men når vi ikke gjør det, så har liksom Korsvoll den lille følelsen at her er det mulig. Og det er den vi må prøve å drepe så tidlig som mulig. Men det klarte vi ikke, dessverre. Og sånn er det iblant. Men det må vi jobbe med da, hver dag igjen for å prøve å lykkes med. Ja, Faisal kommer til oss fra Grorud og har et sterkt ønske om å komme hit. Og en veldig spennende spiller med stor fart og mye løpsstyrke og duellkraft. Og vi tror at han kommer til å passe veldig fint inn i gruppa vår. Kan spille både wingback, sentral og stopper. Og det er nok mest sannsynlig de posisjonene dere vil få se han i. I forhold til Dulli, så er det jo en lang historikk. Spilt i mange forskjellige klubber internasjonalt. Og har en veldig lang erfaring som jeg tror både vi i Lyn som klubb kan lære mye av. Og ta med oss videre i sesongen. Og han kan komme og bidra med mye erfaring. Som gjør at han vil kanskje gi oss en ny dimensjon i spillet. Kan spille både ute på siden, men også sentralt til banen. Jeg tror det er hovedsakelig der vi kommer til å få se Dulli mest. Og det er, han gir oss en ekstra ro med ballen i spillet, og du ser at han har spilt på et høyt nivå. I form av ro med ballen, og det å kunne dra av press, og vende opp, og på en måte det å roe ned spillet. Da. Han vil virkelig gi oss noe ekstra der, tror vi da, på midtbanen, sentralt til banen. Ja, vi får vente og se. Litt sånn diplomatisk svar der, men vi får vente og se om de starter. Jeg tror uansett at vi har mye å glede oss til i fremtiden av dem, men vi må bare gi dem litt tid. De trenger å lære seg litt om hvordan vi spiller, og der føler jeg Thomas og hele trenerapparatet har vært veldig dyktige nå til å prøve å sette dem inn så tidlig som mulig i hvordan vi spiller da. For å lære dem å kjenne både de vi har i den spillerstallen her og oss trenere, for å lære å bli litt mer kjent med Dulli og Faisal. Og det føler vi har allerede en god prosess da, som vi er i gang med der. Så vi får vente og se litt, og dere får sitte litt på pinebenken og se om han starter. Men det er helt klart to fine gutter og to gode fotballspillere som vi har fått i Lyn nå. Vi er veldig happy med det.